Sendingen er sponset av mobil, bredbånd og TV-leverandøren Get. Da ønsker jeg god lørdag til alle dere der ute, og velkommen til fersk utgave av Hjemmekamp. Vi skal selvfølgelig snakke om kveldens kamp mot Frisk Asker, som har nedslipp 18-0-0, men sendingen blir litt spesiell. Vi tar et aldri så lite CDA-spesial, og det handler om deg til, Christian. Du er gjest i studio. Velkommen. Det er en ære og en glede å ha deg her. Ja, takk for det. Du skal hedres spesielt på kampen i kveld. Etter å ha vært i klubben i 13 år og har spilt 731 kamper i Oilers-drakt. Gjester har du, familie og venner på besøk. Gleder deg sikkert, men gruer du deg litt også? Nei, jeg gjør egentlig ikke det. Jeg gleder meg veldig til å... Altså selvfølgelig å kunne komme ut på isen og få sagt noe til publikum gleder jeg meg til, men spesielt å få vært med familie og venner og hatt en hyggelig kveld under de rammene, det gleder jeg meg til. Det har vært veldig bra ut. Du skriver en hilsen til publikum i kampprogrammet i kveld, og der sier du noe blant annet om å kunne se tilbake på år i Stavanger og en karriere som du aldri kunne tenke deg å drømme om. Når du kom til Stavanger, har lyst til å se på et bilde av deg som du så når du kom til Stavanger. Her er du sammen med Morten, bakken er du i den til høyre til orientering. Fristende å spørre hva du drømte om? Nei... Jeg hadde vel ikke rare drømmene når jeg kom til Stavanger, egentlig. Jeg kom hit for å ha det gøy. Sånn ser det ut. Ja, det var veldig populær, den sveisen på den tiden. Nei, jeg var ganske lei av hockey, egentlig, når jeg dro til Stavanger. Jeg vurderte faktisk å legge opp, for jeg hadde hatt motgang i mange år i Frisk. Men Stavanger var nyopprykket, og Morten, som dere så her, bestekompisen min, han... hadde dratt i stedet eller signert for Stavanger, og jeg synes det var... kunne være morsomt å bare ta et år der og ikke ha noen forventninger og egentlig bare ha det som utgangspunkt, og visste egentlig ikke hva som ventet, så... Og de første årene der, kanskje spesielt det helt første, altså var jo, det var jo en artig plass å være. Vi spilte vel en slags går det hockey og gikk til en semifinale i det første slutspillet, og alt var et eventyr. Ja, det første året var helt spesielt. Det er det morsomste året jeg har hatt på hockeybanen. Altså, både på og av isen, holdt jeg på å si. For vi var jo... vi spilte jo fantastisk underholdende hockey, og så overpresterte vi jo veldig i forhold til forventningene, og det er jo alltid gøy. Altså, sånn de siste årene, selv om vi har vært best, så har vi hatt et veldig press på oss og en forventning om å vinne hver kamp. Mens på det tidspunktet så var vi jo tippet på nedrykk, mens vi slo jo alle lag og underholdt jo og spilte, som sagt, veldig morsom hockey, da. Så det ble jo en sånn skikkelig hockeyfeber i byen, da, og det var utrolig morsomt å være med på det, altså. Det kan jeg også skrive under på. Jeg husker godt i år der. Du nevner på avisen. Etter en stund så ble det jo orden på sakene av isen, da. Du hadde jo ved til å se mot min hjemby Sandnes og finne deg ei hanajent. Vi skal se på et bilde her. Her ser vi Katrine som ordner opp. Hun har betytt mye for deg, og du har slått deg til ro her med familie. Ja, det er jo kona mi, og det er jo en av årsakene til at jeg har vært i klubben så lenge, er den tilknytningen til henne og barna mine. Og, altså, det har jo vært fristende på slutten å kunne prøve noe annet, men... Altså, Katrine har hele tiden vært på meg, eller hatt lyst til å gjøre noe annet også, men det er ungene i barnehage, og det er liksom et stort prosjekt å gjøre noe, og sånn i ettertid så er jeg jo glad for at jeg har vært her så lenge som jeg har. De første årene dere var i lag, så var jo hun topp idrettsutøver på internasjonalt nivå med volleyball. Hvordan gikk det, liksom? Såg dere hverandre? Ja, vi gjorde jo det. Hun hadde jo 200 reisedøgn i året, så det var selvfølgelig... Men det var ikke noen utfordring, altså da hadde vi ikke unger, så når hun var hjemme så hadde vi jo tid til å være sammen, selv om jeg spilte kamp og hadde treninger, og du har jo mye fritid som idrettsutøver også, så det var veldig gode år det. Men på isen, Christian, der har det vært mye suksess, spesielt etter Oilers i 2010 begynte å få orden på titlene.
Jeg kan jo se på et bilde her, du strekker hendene i været og feirer framfor publikum. Si litt om hva suksessen på isen har betydd for deg som Christian. Ja, det jo... Jeg måtte jo legge opp først, etter å ha stagnert som spiller, og fikk heldigvis muligheten til å komme tilbake. Og Petter Thoresen var ansatt, og den, altså alle de årene etterpå har jo vært et eventyr å få være med på den oppturen, både hvordan Oilers har utviklet seg som klubb, og hvordan jeg utviklet meg sportslig i tråd med den suksessen. Det var jo selvfølgelig... utrolig kjekt å få oppleve og tilfredsstillende å liksom kjenne at du klarer å få ut potensialet da. Klarer du å peke ut et høydepunkt eller to eller tre? Ja, altså jeg har jo tenkt litt igjennom dette her og den bronsemedaljen eller den seieren over TIC i kvartfinalen i 2004 var det vel, det er jo noe av det morsomste faktisk, for da var jo forventningene på null omtrent. Så, da, så det var jo, og rammene rundt den kampen hvor vi gjorde det var helt fantastiske. Så folk sov i telt utenfor hallen for å få billetter, og det var jo helt stappfullt på oppvarming allerede, for det var ikke nummererte plasser, og du var ikke vant til den entusiasmen, så det var, du ble virkelig sånn tatt med storm der, altså. Og så er det jo gull i 2010, for det første gullet er jo alltid helt spesielt, for da... Første gang du åpner noe, så er det, det utløser den største, altså hva skal du si, de sterkeste følelsene da. Og så var det når vi flyttet inn i DNB Arena her, og klare å vinne her på første forsøk, det betydde jo veldig mye for meg og for laget, men jeg tror spesielt for ledelsen i klubben som hadde jobbet mot den hallen i mange år, og endelig liksom sto ut på isen der med den... altså fulle tribuner og mottok kong på, altså jeg tror det var til de som styrer klubben tipper jeg det er høydepunktet egentlig og så er det Continental Cupen da som jeg også synes var helt fantastisk og spesielt måten det skjedde på var ganske morsomt da. Veldig, veldig gode minner, Christian. Vi skal se litt grann til slutt på det som faktisk skal skje i dag, for det er jo spennende også. Hvis vi får opp en tabell her, så er dette status før vi møter din moderklubb, Frisk Asker. De ligger på fjerde, vi ligger på sjette, et stykke bak. Litt om Frisk Fusk, kanskje. Hva vil du si om moderklubben din og deres sesong? Nei, de startet jo veldig bra, og altså, så jo lenge ut å være kapable til å vinne serien, men... har fått litt motgang etter hvert. De har ikke så brei stall som for eksempel Storhamar har. Og jeg mener jo Oilers har en brei stall også, egentlig. Og det har gjort at de mister poeng her og der. Men toppnivået til Frisk er veldig bra. Så det blir en tøff kamp for Oilers i kveld. Du har spilt jamp mot de alle kampene i år. Vunnet en av de. Hva kamp tror du får i kveld? Nei, altså jeg tror at Frisk skal få det tøft egentlig, for Oilers hadde en veldig god kamp sist, og har fått nå en første rekke som ser ut til å fungere veldig godt, og det betyr veldig mye for et lag å ha en rekke som produserer i hver kamp. Altså Oilers har jo tapt mange kamper med ett mål, og mange kamper i overtid, og når du har en rekke som skårer 2-3 mål hver kamp, så er det ganske mange seire i forhold til hvordan sesongen har vært til nå, da. Og jeg tror at hvis Oilers får en god start, så kan det bli en veldig tøff kveld for Frisk. Du liker å tippe, du? Hvis jeg skal tippe, så tipper jeg 5-2. Det høres veldig bra ut. Christian, lykke til i kveld. Vi heier på deg og skal være der og ha dagen i lag med deg. Til alle dere der hjemme, sørg for å komme i hallen. Der er enda noen ledige plasser. Vi skal hylle Christian, og vi skal se ishockey mot Frisk Asker, og nedslipp er 18.00. Billetter på Ticketmaster. Velkommen.